alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny spennende video. Vi akkurat nå inne på Hypixel, for vi skal ta og spille Skywars. Og vi skal ikke ta og spille vanlig Skywars sånn her, vi skal ta og teste noe nytt som Hypixel har da kommet ut med. Så nå som det er sagt, så jeg faktisk utrolig lenge siden siste gang jeg spilte Skywars på kanalen. Og de har i alle fall oppdatert lobbyen, det har kommet leaderboard, det har kommet informasjonstavle, det er selvfølgelig samme gamle Mystery Vault, de har Teams Insane, Teams Normal, Solo Insane og Solo Normal og alt det andre greiene som vi brukte å spille før. Men nå vet du, skal vi ta og teste ut det nye som ikke har kommet ut på norsk YouTube. Så jeg blir første, så... Yes! Det er fett, jeg håper virkelig dere digger det, for jeg tror jeg har skjønt å digge det like mye som dere skjønt å gjøre. Det heter da Laboratory. Så da klikker på han, vi skal ta og team size, lagstørrelse, jeg vil spille alene. Og her har vi Blizzard, vi har TNT Madness, vi har Rush, vi har Flores Lava, Kill by Color, og så har vi Coming Soon With Your Help, som ikke er en game mod, som jeg bare, hvis jeg har noen flere ideer, så kan jeg melde frem det på forumet. Så, men jeg skal ta opprøv, vi skal ta opprøv Blizzard. Jeg har ingen ansikt på hva Blizzard er i det hele tatt. Bruk snøballer til å drepe andre spillere. Snøballer, de skader. Og grav i snøen for ammunisjon. Ok, ja, men det høres jo fett, det er kult det egentlig. Ja, så fett da. Vi preparer for å starte. Nydelig, hopper ut, og da starter med andre. Og skal vi se her nå, snøballer, ja. Og vi skal digge, vet du det? Nei, her er siste. Åja, ok, det er såpass, ja. Ihihu, det er såpass. Vi skal drepe andre med snøballer. Er du legit? Hvor mye skade er med en snøballer? Så utrolig fett. Dette er jo, oi, au, au, au. Å, jeg på døve. Å, fy flate. Det der var jeg jo ikke klar over i hele tatt da. Skal vi se hva vi kan spåne her da. Snow Golem. Ok, det er fett. Get away. Du draper meg med spaden, det er ikke lov. Ikke spade. Jeg hater spade. Nei, altså dette er ned. Kødde du, så dette er ned, fy flate. Men det er faktisk superartig. Det er faktisk dritartig. Vi tar og prøver en gang til, det gjør vi. Skal vi se, der er vi tilbake, vet du. Og vi er tilbake til det vakre, idylliske snølandet. Allerede så begynner jeg med å skyte, og det er ikke måte på. Men vi har i alle fall nå en snømann, som er kjempebra. Det er altså masse snøballer her, og det er ikke måte på hvor mange snøballer det er her i det hele tatt, eller? Vi fikk denne armor, som er nydelig. Skal ta og putte på oss akkurat nå. Der, ellers så er det samme, ikke da, det er det samme. Spåne enda en snøgolem. Så er det ingen som klarer å komme seg over, ikke da. Det håper ikke jeg det heller. Oi, se her da. Oi, du prøver å ta ut snøgolemene mine, du. Hæ, det er en luring. Er det du gjør? Nå tar jeg ut dem, hæ. Kom igjen nå, fight da. Fight. Mens jeg skal bare lowkey bare komme over til midten, ikke sant. Og så må jeg reloade med snøballa. Og så tar vi med spaden. Vi tar med spaden. Yes, vi tok med spaden. Herlig. Åh, det her ser jo så ufattelig fett da. Jeg digger det. Det her er superfett. Speed 2 kan jo være knallbra å ha. Ellers måtte jeg oppdatere chestplaten. Den kunne du hatt litt bedre av. Men det som jeg er spent på å se nå, på hva er det som vi får i midten egentlig. Hva får jeg i midten? Kom igjen nå. Herlig. Snowstorm alert. Go to the center island. Oi. Snøstorm også, ja. Og så tar vi ut med. Kom igjen nå. Ei, au. Det er snøstorm, folkens. Det er snøstorm. Ta den ut. Kom igjen, så tar vi ut den her nå. Ta ut den her. 5, 0. Å, der. Herlig. Å, så fett. Vi tok dem ut. Kjempebra. Ok, men da er det tre spillere igjen. Hvor er de tre spillerene? Og så der, ja. Å, fy flate. Snøstormen ødelegger dere nå. Det har en kiss under her, da. En liten lurifaks under her. Han er litt skummel. Vi plasser til snøgolem her nå. Og så får vi se på egentlig hva som... Hva er det egentlig som må bli gjort nå? Og der kom det. Der kom andre kissen med døde. Da er det en til en tre stykker. Det er da oss to. Og så er det en som er under midten her nå. Og jeg bare sprayer ned som bare det. Der ja. Sånn, smekk det ut. Nydelig. Ha det bra. Vi snakkes, ha det bra. Og da er to sekunder igjen. Herlig. X-Auto og Norvin som er igjen. Han er under der. Men her var jo selvfølgelig, her var det jo alt annet enn snø da. Det er flott bare noe annet enn sånn snø. Og det er 5 minutter igjen. Og under her så er jeg siste spilleren. Uff, det her kommer til å bli vanskelig. Jeg skjer alt ned her. Der, Hold da, masse snøgående med snøer. Der. Og så tar han ut. Nei, ikke der.
i vannet. Det fikk jeg ikke til deg. Jeg fikk til å skytte han, men jeg fikk til å skytte han, men han fikk til å skytte meg. Men han vant beklageligvis med at han var så fake som han var. Men da tar vi og går over til neste game mode. Jeg ser at videoen her kommer til å bli veldig lang. Vi skal ta og prøve alle sammen, så jeg tenker at jeg skal ta og dele opp videoen her. Og hvis dere digger det, så må dere huske å legge en tommel opp, så jeg vet det. For da tester jeg ut resten av game modesa. Neste skal prøve ut er TNT Madness, og det hører jeg så konge ut. Høres knallbra. Subject, travel across the map using TNT. Ok, så skal jeg bruke TNT for å gå og dra vekk. Break blocks på TNT, creepers are bad. Ok, det hørtes jo ganske farlig ut egentlig. Skal vi se, ok, så de gjør sånn, ja. Der da. Ok, jeg klarte det. TNT lunchpad. Ok. Ja, så er det så få av ting, ja. Ok. Jeg skjønner, så hvis jeg gjør sånn, da. Sånn. Så bare smekk. Ok, den gjør det, ja. Halla, kompis. Halla. Du må ikke det, altså. Du må dit. Hihi. Nei. Kødde, du har så ikke creeperen her engang. Jeg så han ikke. Men, kjære Skywars sitt laboratorium, jeg er ikke ferdig enda med å teste ut game mode deres. Jeg kjører på med enda en runde, for dette var jo faktisk ganske morsomt. De nye game modesa var jo faktisk superfet. De var artige, det gikk fort, og det var liksom ikke, det var ikke sånn kjedelige greier, sånn som vanlig kjedelige greier som ellers folk har skjedd å si. Så TNT lunchpaden, jeg kan bare ta og gjøre sånn der, woho! Såker dere? Såker det? Åh, det var ikke måte på da. Det var ikke måte på. Sånn. Der. Ha det bra. Eller, nesten i hvert fall. Åh, fyren her har vann, ja. Ok, men det skal jeg beslutte på. Herlig. Da tar vi en enkelt rett ut. Og så må jeg opp. Da bruker jeg bare instant boom til en 10. Og så kommer jeg opp der. Ja, se her da. Dette blir faktisk ganske vanskelig. Og hvordan skal jeg gjøre det her nå? Ja, vi får ikke blokken heller, vet du. Det gjør ikke vi. Ah, det gjør vi ikke, vet du. Der! Jeg får ikke det. Men, tok jeg det? Nei, det kom i vannet, og det gjorde ikke jeg. Åh, herregud. Dette er faktisk ganske utfordrende nå. Det hadde jeg ikke trodd at det skulle være så utfordrende. Men, alt i alt, dette er jo kjempeartig. Jeg digger det. Og ja da, vi hoppet inn i en ny match. Noe som er superfett. Jeg tar og kollekter absolutt alt det jeg kan. Skal vi se da, litt sverd og sånne greier som det der. Og så er det egentlig bare å si bongojasj og bare komme seg av her, skal du se. Der ja. Halla, jeg bare kom snikende til deg og tok deg ut. Eksplosiv bow, åh, en eksplosiv bue, og en creeper. Oi. Hva kan man gjøre med det, si? Au, det er, åh, han har også bue, vet du. Åh, han datt ned, kjempebra, vi fikk den ut. Knallbra. Og så kan vi ta og prøve TNT lunchpad, vet du. Den kan vi ta og prøve nå. Vi gjør sånn, og så bang. Yeah, sånn. Se her, jeg mestrer det her også, vet du. Jeg mestrer det. Kjempefett. Skal vi se om vi får luta midten og se om det er noe annet rare eller kult eller fett her da. Litt mer bua, det er jo for så vidt ganske greit. Golden apple. Åh, det er godstaker da. Det er godstaker, vet du. Sånn, der. Ouch. Ouch. Skal vi se, det er ikke noe vits, eller vet du? Nei, du får ikke lov til det her. Og nå har jeg ikke den med bua. Nei, med den pila. Hvor var det å finne den da? Er den på taket, eller hva har skjedd? Jeg må prøve det her også. Det er meg å prøve. Oi, nå er jeg for sent. Jeg var for sent. Det var jeg. Håper ikke jeg kommer til å ta meg ut nå. Jeg eksploderer også, vet du. Det er det. Det er tøft. Ok, men det er tre spillere igjen. Hvor de er igjen? Det vet jeg ikke. Kjære siste spillere, hvor er dere igjen? Her har vi enda flere. Null bra. Jeg skal spise golden apple, så den skulle vært godtere igjen nå. Han er veldig greit på å ta med den der også. Det er det, men siden det er så mye vann her, så er det en liten utfordring også. Der! Nå kommer de ikke seg opp. Nei, det gjør de ikke. Herlig, da er han to spillere. Og han siste kjære er han 7 piller. Hallo kompis, får jeg æren av å ta deg ut, eller? Det tror jeg skjøyten over tilbake til øya si, tror jeg faktisk. Ok, oi, det var ikke meningen. Han tar med seg creepers, gjør han. Men det skal bedre meg gjøre. Jeg skal spise golden apples. Nei, men utsatte meg om her faktisk. Eller muligens ikke. Skal jeg prøve å komme meg over til denne tanen da? Det skal jeg ta og gjøre. Ta speed. Vi tar regeneration. Vi bruker den her nå. Sånn. Der, regeneration.
Oi, der får jeg litt lengre enn jeg trodde. Ha det bra, vi snakkes. Ikke gå ned, ikke gå ned, ikke datt ned. Åh, kødde du der. Kvarten av? Det er kvarten av. Åh, for å slippe meg, vet du, han tatt meg. Der, nydelig. Yes, vi tok den ut. Ja, gjorde vi det. Jo, vi gjør det. Jo, victory. Åh, så nydelig. Herlig, jeg fikk faktisk det å vinne matchen nå. Noe som er ufattelig kult og ekstremt bra. Men, vet du, jeg må si at jeg digger de to gamemodsene som jeg prøvde ut nå. Hvis dere vil se at jeg prøver de neste gamemodsene, så ta og husk at jeg legger en tommel opp til jeg legger en kommentar i kommentarfeltet. Så får du ta og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Og tusen takk for å se på videoen. Du får ta og husk å legge meg til på Snapchat. Du får ta og husk å følge meg på Facebook og Instagram. Du finner linker i beskrivelsen til det her. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.